A user cafe is an interesting method of including end users in an innovation process. And one of the main things about it is that it's informal and relaxed and hopefully entertaining for the participants so that they can engage properly in the problem that we're trying to solve and contribute their good ideas on how we're going to solve the problem. I think for a lot of the end users, it's very motivating to meet like-minded people who experience similar problems that they do in their everyday life, and also to learn something new about the company that we're trying to innovate for and the methods that we use. We put users into small groups sitting around the table to talk about certain questions or topics so that we can establish a common platform and also some common language for them to share their opinions and thoughts, and so that we can develop more insights from them for our innovation process, to establish this multi-directional dialogue and also interactions among users and maybe users with the experts, the innovators, so that we can have a deeper understanding of their needs and also definitely more insights for our innovation process in the future. For oss I Norwegian Smart Care Lab så det viktig med å bruke metodikken bruk og kafé, fordi det legger til rette for at bedriften og brukerne får samskape I en tidlig fase I produktutviklingen sin. Vi kommer fra Kakadu, og vi jobber med å inkludere alle I den digitale hverdagen. Vi ser en kjempeverdi av å inkludere målgruppen selv og få deres tilbakemeldinger, og det sånn vi tenker at vi skaper verdi og magi I den faktiske løsningen. Når vi skal utvikle en nettjeneste som reduserer det digitale gapet, så trenger vi å lytte på tilbakemeldinger som de har. Det jo god innsikt og innsikt om problemene og hvor det utfordringene oppstår, sånn at vi kan bygge en løsning som faktisk svarer på ekte behov og ekte problemer. Og det tror vi at vi får til her sammen med Smart Care Laben, hvor de hjelper oss å fasilitere hele brukerkafeen. Ja. Og vi har jo brukt godt og vel et år nå på å utvikle veldig gode hypoteser og rammeverk for hvordan vi tror hva løsningen Men det jo akkurat den vi ønsker å bli utfordret på nå. Både for å høre hva som en god tanke og hva som gjerne en mindre god tanke. Og basert på det så det jo at vi løser faktiske problemer. Har du lyst til å fortelle hvorfor du har valgt å delta her I dag? Jeg fikk spørsmål og fra min datter, og jeg har vært med tidligere på internett, så jeg synes det var spennende og kjekt. Og av og til så må jeg pushe meg selv for å være litt sosial, så det litt der også at hvis jeg bare lar være å gå på ting, så blir du isolert, så jeg prøver å være med og være sosial. Vet du, det var veldig kjekt, for at når jeg sitter med PC og jeg har problemer, så føler jeg at jeg dum, og hvorfor kan du ikke dette? Og så viser jeg at hele gruppa hadde det samme problemet, så dette synes jeg var veldig positivt. Ja.